for å gjøre det litt mer interessant, litt gøyere, men ikke minst for å få så mange fadder som mulig, som vårt overhengende mål, så blir vi alltid en av oss tvunget til å godta en liten sånn utfordring da, i forbindelse med disse UNICEF-sakene. I år så har det blitt bestemt at hvis vi får 3000 fadder, så må en av oss gjøre noe som den ikke har så lyst til. Nei. I fjor så måtte jeg klippe munkeklipp, for eksempel. Ja, jeg... Det er ingenting å lære. Overfør der igjen, så måtte jeg klippe mitt lange, nydelige hår til en stygg bolleklipp. Ja. Dette er jo veldig leit at dere måtte gjøre så mange forferdelige ting med håret deres, ja. Gutter. Det minner jo nesten om det å kline med en 80 år gammel dame, og få tatovert senkveld for evig og alltid på leggen. Ja, ja. Ja, det er jo... Tatoveringer går jo vekk. Altså, av og til ja, er du så spesielt. Rolig. Hva er straffen i år, Vegard? Du, i år så er straffen å sette en julestjerne på et relativt høyt juletre, som i seg selv ikke høres så veldig voldsomt ut. Men dette skal gjøres klissnaken, bare skjult av et lærrett, som er da bakprojisert, slik at hver eneste lille kroppsdel man måtte da ha på kroppen sin, vil da vises i sin fulle detalj rundt alt. Og så er det en liten twist, at du får ikke noe stige til å sette på denne stjerne. Du må kravle opp på to innoljede nakne menn. Ta-da! Ok. Den er ikke dum, den. Nei. Man kjenner litt på den. Man kjenner litt på den. Så hvis man syns noe sånt er deilig, så kan det hende at det synes gjennom læreren. Ja. Spør for en kamerat som står overfor en lignende situasjon. Ja, det kan jo hende det synes. Men Kalle, først og fremst, hvordan skal vi velge ut hvem som skal gjøre dette? Det vet jeg. Det skal vi gjøre med en lek som okay. jeg har funnet på, som heter steinsaksark. Ok. Da har jeg delt ut bøtter med steinsaksark som ligger her. Ok. Så da sier jeg steinsaksark, så trekker vi opp en av tingene. Og taperen taper. Taperen taper, selvfølgelig, okay. som vanlig, i en konkurranse. Ja. Ok, da setter jeg igjen. Steinsaksark. Larsen! Larsen! Bak lærrettet! Ja, Larsen! Han har stivnet. Han har stivnet. Og der mistet vi Larsen. Det ble altså Kalle som skal nakenputte. Hvis vi får 3000 fadder... Nå gledet meg. Hvis vi får 3000 fadder, så for Guds skyld, send inn SMS med håp til 2040. Om ikke for verdens barn, så for vår del. Det blir deilig. Du, har ikke vi glemt noe nå? Han er litt langeslampen. UNICEF. Hvert år så engasjerer jo de en tallknuser til å... Du kan ønske... Faen! Hvert år så engasjerer UNICEF en tallknuser til å fortelle oss hvor mange fadder vi har, og holde oss oppdaterte. Min damer her. Magnus Devold! Hva er det du skal forestille i år, Magnus? Nei, i år så har jeg rett og slett ikke hatt tid til å ordne noen kostyme for dere. Så ja, det får bare bli det her. Men ja, for du ser jo ut som en julealv. Litt. Ja, det antrekket her. Ja. Ja, jeg jobber i desember også som hjelper for julenissen, så jeg har dobbeltboka litt i kveld. Og så ja, det her er bare jobbantrekket mitt fra den andre jobben, egentlig. Men du, alver, de er jo små, korte. Ja, det er det mange som tror. Det er bare en myte. De fleste alver er langt over 2 meter. Jeg er en av de laveste. Men du, uansett, hvordan holder du styr på faddertallene i kveld? Jo, jeg skal bruke julenissens ønskelisteinnsamler til å samle inn faddertall. Og for hver 1000 fadder kommer jeg til å spille på denne harpen. For hver 100. fadder kommer jeg til å... ringe i denne bjellen, og på hver eneste fadder, så kommer jeg til å slå i denne bjellen. Ja, det er perfekt, Magnus. Magnus, bare en sjefsavgjørelse. Hvis du driter i hundene hver eneste, og så bare tar du 100 og 1000. Ta hver 1000 og hver 100, ikke hver enkelt. Okay? Ok, da tar jeg bjella på 1000. Kjempebra. Magnus Devold, mine damer.